Hei og god morgen og velkommen til Golfen på år. Jeg er norsk golfvlogger, og i dag er jeg her på Asker Golfklubb. Dette er en nydelig bane, ser det ut som. Så dette blir spennende. I dag skal vi spille turnering, så i dag skal jeg være på lag med en som heter Espen Lee Hansen. Så han er på mitt lag, så skal vi spille Scramble da, mot to andre kompiser. Så det blir spennende. Jeg har aldri vært på Asker Golfklubb før, men det jeg har sett så langt er at det ser veldig bra ut. Helt kjapt, hvis du er ny til kanalen og liker dette, så trykk gjerne like, og hvis du ikke allerede har gjort det før, så trykk gjerne abonner på kanalen. Det er egentlig det, da det bare kommer seg i gang, varmer opp og gjør seg klar til et turnering. Scramble! Get in! Alright, i dag skal jeg spille med Espen Lee Hansen. God dagen! God dag, god dag. Så gøy at du vil være med meg på en Scramble-turnering. Ja, det er bare hyggelig det. Alltid gøy med litt golf. Jeg har aldri spilt på Asker før. Du da? Ja, jeg har spilt der et par ganger, så det skal vi bruke til vår fordel. Hva tenker du for at vi skal kunne klare å hevde oss i dag da? Hva må vi gjøre? Nei, vi må treffe på taktikken, at kanskje en safe litt og en går for det, så kan vi bytte litt på det, og så får vi se om det holder. Jeg vet jo godt hvem du er, det er det mange i Norge som gjør. Altså, du er en tidligere håndballspiller, og du har spilt for landslaget, du har spilt i Frankrike, i Tyskland, i Danmark, og nå er den karrieren over. Ja, det stemmer det. Nå har jeg lagt håndballskoene på hylla, så nå kan jeg kjøpe flere golfsko i stedet. Altså, jeg har jo med meg Callaway, altså jeg er heldig å ha de med på laget, og du har jo en liten historie der, du også. Ja, jeg har vært så heldig å ha fått et Callaway-set som jeg har hatt custom fitta, og jeg er super fornøyd med, så... Det er deilig, og det er viktig å ha riktig utstyr. Det hjelper på banen. Men hva var det som skjedde egentlig? Altså, du flyttet? Ja, jeg flyttet fra Nantes til Frankrike til Drammen, og hele flyttelasset brant opp på veien utenfor Paris. Så der var alt av mitt golfsutstyr. Så jeg var så heldig at Norsk Golf og Callaway hadde fått med seg det i mediene. Så jeg fikk et tilbud om å få et sett i samarbeid med de. Og det var det jo ikke vanskelig å si ja til. Så det satte jeg veldig stor pris på. Konge, konge. Nei, men det er som sagt bare tusen takk for at du vil være med. Dette blir konge, jeg gleder meg. Takk lykke på det. Er du klar? Jeg er alltid klar. Alright, og så om første tid. Her har vi motstanderen vår. Pål Erik og Jo. Så det blir spennende. Jeg digger buksene. Ja da, buksene er bedre enn kallen. Vi blir bedre kjent under runden, gjør vi ikke? Stemning i flaggen. Det er viktig. Ah, er ikke den bra? Det er utility du slår med. Ja. Altså, du slår jo som en maskin, hæ? Det tok ikke i engang. Respekt. Alright. 63 meter. Nå blir det kort ennå. Det er dårlig. Slag nummer 3. Stopp. Ara, veldig bra. Bra, Espen. For par da. Veldig bra, veldig bra. Espen sitt hål, jeg har ikke gjort noen ting, det er veldig bra. Jeg trenger bare 7 utslag, jeg. Taktikken er jo at vi må bli kvitt de fortest mulig. 138. Litt venstre. Kom inn da. Kom inn, kom. Kommer ikke nok. Helt i kanten. Jeg tror lengden er helt... Det var ikke fake køllevagn, nei. Det er bare legge ny, er det ikke det? Ja. Vi setter denne. For birdie. Så lite. Så kort i linja. Jeg bare tapper den inn, ja, så er den i. Her da. Har vi paret. Jeg står her og putter på hull nummer 2. Så langt er det Espen som har gjort alt. Så altså, kroppen min er her, men jeg tenker at nå kan jeg begynne igår. Hjelpe til litt. Men nå er vi så even steven etter 2 hull. 4! Han ligger oppe på 10 sted? Nei, jeg tror han ligger oppe på 10 sted. Jeg tror det, men jeg er usikker. Å, helle
syke bananen. Den er midt i gata, den. Det er så vakker. Altså, jeg ble... Wow! Oi, den er vann. Oi. Plopp. Sunn! Nå prøver jeg, da. Herlig! Fy faen, Bård, det er nydelig. Ja, den er fin. Takk. Deilig. Da er du i gang. Da er du i gang. Akkurat når du trengte den. Right. Vi ligger med her. Innspill på to. Like halvannen meter ifra. Latterlig. Eagleputt. Bård bommet på eagleputt. Espen. Å, det ser god ut! Jarra! Kvakk! Veldig bra! Eagle, mann! Sikte venstre på pinnen, så kommer han litt inn. Ja, nydelig slag! Se på den, da! Den er perfekt. Oi, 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 oi! Jeg gidder ikke å slå igjen. Det er jo kjekt å bidra litt, Espen. Du har gjort alt i dag. Nå er du i gang. Det er jævla bra. Nå er du i gang. Tellende utslag fra bårbassen. Nydelig. Notere det med en gang. Nei, samme. Jeg liker min, den. Sunne, da har vi par der, da. Hva holder du på med nå, Espen? Nei, nå heiser jeg flagget til topps. Jeg får varsle at det kommer bøler på vei her nå. Da ser ikke de andre at, da ser de andre at vi er på grin. Nei, altså, se den utsikten og se skyene bak der. Altså, du ser jo der nede, så ser du Holmenkollen inn når du kommer ned der. Ja, jeg synes jeg ikke banen engang. Ja, den legger seg penetrum nærmere enn min. Veldig bra. Espen for the bird. Det er mye godt i den der, tror jeg. Bra putte. Alright, Espen. Vi har rundt 230 meter. Den ser veldig bra ut. Oi, oi, oi! Oi, ja. La oss se på gang. Deilig. Klasse! Fan, du er god, altså! Jeg ligger nå 4 meter unna. Da. Veldig bra. Du må nesten sikte opp her, altså. Ja. Om deg. Den er bra. Den er jævlig bra. God da! God da! God da! Takk. Bra. Ok, for the bird. Nå danser jeg for deg hvis du får det nå her. Kvakk, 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 kvakk! Bra! Veldig bra. Hull nummer 8, par 4, 240 meter. Her er det mulig å nå gå for green. Så jeg være litt safe. Ja, deilig! Se så han kommer! Ja, hold da, hold da, hold da. Ja, den går forbi den. Ja, da. Ja. Ja, men der ligger den fint. Det er 100 meter inn der. Så det er nydelig. Der. Resultatet er greit. Ja, ja, men der, da ligger vi der. Da er vi safe. Hundre meter akkurat til flagget. Spenn! Takk. Lekent! Ok, Spenn. For the bird. Den da? Den da? Ja da, ja da! Han var bestemt! Ja. Ok, Spenn får par. Mm. Nei, det er ikke tvil, vet du. Og minus 3 totalt. Så på vaffler vi. Okay. Jeg skal ha bringebær. Hva skal du ha? Bringebær. Ok, da står jeg her med Mathias Gullberg, daglig leder i Asker Golfklubb. Stemmer bra det. Velkommen. Tusen takk for at jeg får komme. Ja, kjempehyggelig. Ja, ni har jo timet inn rett tidspunkt å komme på. Vi har jo toppet opp banen nå i nesten 2 uker for at den skal bli så her. Så grinen er jo glatta, for å si minst. Og så har vi sikkert spart noen flaggplasseringer til i morgen på KM, så dere får vel oppleve litt av en karusell der ute, tenker jeg. Så det blir en utmaning. Fantastisk. Altså, først og fremst, hvor er vi hen? Vi er jo i midten av Asker. Vi ligger ikke så langt fra City Center. Så det er veldig mye folk rundt omkring, og derfor er vi en populær bane. Akkurat nå så står vi her ute på, rett på veien til opp til hull 1. Banen er jo i god stand, men det er jo en bit å gå her fra klubbhuset, så det gjelder å vite hva man skal. Da. Ja, for jeg merker det nede så er det sikkert en restaurant på hull 18, og så er det, her er det pro-shop på hull 1. Det stemmer. Der nede, som er et
otroligt fint område. Klubbhuset ligger på en öj med vann på tre olika håll. En jättefin restaurang och så har vi såklart ett simulatorcenter i källaren som också är väldigt populärt. Men resten av banan ligger då här uppe tills man kommer till de sista tre hullarna som då går runt vannet nere vid hull 18. Där man må över vannet på en par trea som avslutning nedanför terrassen. Så visst ni ska spela turnering idag, kan man hoppa att man går ut tidigt så att inte alla andra sitter på terrassen och ser när man går i vannet. Det är skräcken. Alltså jag är en mitt handicapper. Alltså vad är tips för att vi kan spela bra golf här idag? Det håller bollen i spill, selvfølgelig. Asker er jo en kort bane, litt trang til tider, men det vi prioriterer er jo liksom kvalitet. Det er raske griner, så det gjelder å holde seg på riktig side av flagget. Det er utfordringen, tror jeg. Nei, men Mathias, bare tusen takk for at jeg får lov å komme. Ja, kjempehyggelig. Kul å lykke til i dag. Ja, jeg tror jeg trenger det. Fine mann! Hull nummer 9, par 4, 2.30. Her kan du nå green med utility-håpene, hvis vi treffer noen under bein. Nei, det er et dårlig treff. Ja, men den ligger jo den da. Ja, vi får se. Humpe får stygge kick ned høyre, og han er ned for den der tjukke busken. Og han ligger ned på 10 steder på neste. Det er et tøft slag det der. Det er det. Hva er vi heldige her da? Trilla. Ja, da kommer den. Han blir ganske lik. Ja, han gjør det. Ja, men den er bedre. Det er bedre. Litt bedre. Vi skal være fornøyde med at vi er der på to YouTube-er når vi er ute og sykler der. Spinn da. For the birdie. Bra fordel. Skjønne. Her! Vi skal være fornøyde med par etter å være ute og sykler. Jeg tror det. Ja. 163. Ja. Hull 10, par 3. Nei, det er for mye venstre. Du kan ikke gjøre alt alene. Du er landslagsspiller og litt forskjellig. Det er ikke golf. Da må man ha en god up and down her. Den er tynn. Her er den bort. Kommer akkurat ikke over den haven, men ja, det er bedre, det er bedre enn min. For par da. Dette er en tester. Så ser det mildt. Den er ikke ferdig scoret den her der. Nei. Da går vi av hull nummer 10, den bogey. Første slaget mer fra oss på denne banen. Men altså, det er tøft. Nå har jeg sluttet å hjelpe Espen, så han må klare så mye alene. Men sånn er det. Det er bare å gå videre. Ja, den er feil. Den er veldig feil. 200 meter, ikke? Var det det du sa? Kom nå! Ja, du... Kom nå! Det var bra slag. Ja, det er bra det. Ok, alt annet enn kort nå. Paret har vi. Ja da! Quack, quack, quack! Bra! Birdie! Ah, det ser veldig bra ut. Oi, oi, oi. Ja da! På birdie da. Par. Ok, hull nummer 14, par 4, 309 meter. Der ja, over da, over da, ja da. Deilig. Ja da. Oi, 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 Bård. Nydelig slag. Den var 45, 8 igjen da. Den var ute på tå nå, det kan bli en sikkert litt kort. Ja, det er grintreff. Ja. For the birdie da. Oi. Nå ser vi om han bare forsvant da. Ganske sjukt. For par. Ja da, bra. Den er god å ha med paret. Oi. Det er autobounce venstre. Det var dårlig det også. Ja, men det kikker venstre her, skjønner du. Så. Ok. Slag nummer 2 da. Ja.
Neida, det er ikke noe tvil. Kom, Espen. Hallo. Det er bra par. Ja, da redder vi oss inn igjen. Den er perfekt. Ok, hull nummer 16, par 5, 395 meter. Vakker. Ja da, fine. Veldig bra. Ok, Espen. Oh, lang putt. Nei, det er vanskelig den her, altså. Rulle, rulle, rulle. Ja, bra, Bård. Takk. Skal du slitt på speeden din? Ja da! Herlig! Den trengte vi for å jobbe på jakten. Ja, det var digg! Ja, det er spira. Ok. Ja, nydelig. Der ligger du bra. Herlig, Bård. 104 meter. Den er kort. Kort! Den da. Til da. Oh. Bra, Bård. Tydelig. Espen får par. Bra. Nå blir det endret at jeg tar alle puttene, Bård. Da får ikke du... Nei, men du bommer jo ikke på dem. Det er jo kanon. All right da. Hull 18. Asker jeg valgte. 100 meter. Jeg har tro på en hole in one, jo. Og den da? Se den da! Se på den retningen. Se den da! Satan! Jeg er ikke kidd engang! Det er jo... Faen, jeg sa det! Jeg sa det! Det var faen nesten slam dunk, det der. Ok, Jo har jo nettopp truffet pinnen. Hei, sjukt. 100 meter. Ja da, du redder oss der. Den er bra, Bård. Ja, Bård! Ja, ja. Oi! Oi, det er smerte for oss, da. Nei, men den var jo over. Jo, han er over. Ja, ja, men vi kan slå på den ikke, og vi må droppe. Hadde det ikke vært for den koppefanskapet? Herregud, så sykt. Det er ikke noe bedre, det. For bogey. Bra. Ja, bra. Har de klart da? Ja. Dette er på birdie. Ja, kva. Takk for runden. Takk for runden, ja. Veldig hyggelig. Takk for runden. Takk for runden. Takk for runden. Det var Asker Golfklubb. Tusen takk for at du så på. Det får se om det holder. Hvis du er ny til kanalen, så... Abonner gjerne. Det koster ingenting, men det har betytt kjempe mye for meg. Takk for i dag. Vi snakkes. Ha det bra.